Hallo, jeg Vilde Frang, og jeg skal på scenen om 30 sekunder, men jeg ville bare si hvor glad jeg for å ha blitt reinvitert til Lockenhaus Festival. Det blir definitivt et høydepunkt for meg i år, fordi Lockenhaus er et drømmescenario som ikke bare tiltrekker seg de beste musikerne, men også bringer det beste ut av musikere. Så jeg gleder meg veldig. Ha det bra, vi ses!